Han fulgte et ambulanseteam med kamera da Gaza-konflikten sto på som verst for snart 2 år siden. Nå sitter den unge regissøren Mohammed Jabali i Tromsø og klipper ferdig dokumentarfilmen Ambulance. Et ambulanseteam på vei for å redde liv under Gaza-krigen i 2014. Med i bilen den unge filmskaperen Mohammed Jabali, selv født og oppvokst i Gaza. De in the front of everything and everybody was calling them, please come and help us, please come and help us. Like every moment you got a call and sometimes you can't get there because the bombing was on everything. Mer enn 2000 mennesker ble drept, rundt 10.000 skadd de 51 dagene krigen varte. Mohammed fanget lidelsene med videokamera. Nå sitter han i Tromsø og redigerer dokumentarfilm. I'm focused on like the human part of this life, how to live a life under this attacks, which is could be anywhere, but my situation was in Gaza. På vei for å møte filmkollegaer i Tromsø. Han skulle bare en snartur hit, men kompliserte regler for innreise til Gaza har ifølge Mohammed gjort returen umulig. Filmvennene i nord gav han husly, samt en oppfordring om å redigere film. Tell you the trailer. Yeah. Wow. Do you like it? It's amazing. Wow. Hvertfall når jeg kjenner han, Mohammed, og det å på en måte få et så nært innblikk på det som faktisk skjer der, det noe helt annet. Og det setter et mye dypere spor enn når du bare får det via en mediedekning. Ambulance får premiere til sommeren før den til høsten skal vises på NRK. Etter det venter nye filmprosjekt, aller helst i hembyen. We have to show the real image of the Gazan people. We are normal people like everybody, and the only thing we need just a freedom. We need a freedom to move, freedom to live, like just to live like anybody else in this world.